Endelig Hellas. Oi, oi, oi. Det har vi ventet lenge på. Det er ikke lange stubben over grensa vi skal i dag, men 30 mil ble det fra vidunderlige camping på Emer i Albania til reisemålet vi har valgt i dag. Camping Elenas Beach, nær den bitte lille byen Plataria. Og litt ut på etterdagen så finner vi oss denne herlige plassen i skyggen. Dette en familiedrevet plass, og gamle bor i huset, steller i stand med en ordentlig deilig landgryte litt særligere. Og utover kvelden holder vi oss i ro her ved campingen og nyter solnedgangen. I dag rusler vi inn til Plataria for å se litt på den lille byen. Og for en stille og fredelig plass vi har kommet til. Her er det ikke mye turistmas. Vi slår oss ned på en av de trivelige kaféene langs båthavna her. Og her nyter vi en herlig lunsj før vi rusler videre. Og her i Plataria er det charm så det holder, altså. En fantastisk fin strand. Så her blir vi noen timer og nyter livet og den fredfulle byen. Og at vi endelig har kommet til Hellas. Og kelneren vi møter litt senere på dagen, han forteller at dette er en utrolig populær havn for italienske seilere, som ofte kommer hit og blir her noen uker, opp til flere måneder. Og vi blir sittende her vidt til sola går ned. Her går neste! Ja, nå er vi spente altså, for vi har fått noen hete tips om at vi må innom Parga. Og det er ikke lange kjøreturen. Og da er vi her, og vi har valgt oss ut Camping Valtos, som ligger i nabobukta til selve byen Parga. Og Valtos-stranda har vi jo hørt litt om, så den må vi jo sjekke ut. Se her. Herfra går det små turistbåter hver halvtime rundt denne odden her, og så inn til byen Parga. Ah, se her. Dette er gresk idyll, så det holder altså. Og denne fargerike byen er pakket inn av grønne fjelltopper. Og der bortenfor restauranter i alle varianter ligger det de kaller bystranda her lokalt. Og dette krystallklare turkise vannet er vel typisk for Hellas. Herlig. Så her blir vi det meste av dagen faktisk, og nyter strandlivet. Og utover ettermiddagen og kvelden så er det liv i byen her. Blant annet denne karen. Imponerende. Så tar vi den charmerende lille båten tilbake igjen til Valtos stranda. En ny dag på denne fine plassen, og vi storkoser oss, virkelig. Og brått er vi på plass i byen igjen, vet du. Det er kjempegodt her. Parga er en by for romantikere som oss, og vi får til og med oss et bryllup. Og så har vi en avtale med venner av Globias mamma Grete. Oppe i åsen der ligger Grekebua, som Bjørg og Hans kaller det lille charmerende huset sitt. Og her blir det en oso og en god prat. Se den utsikten, ja. Wow. Og Bjørg, vet du, viser seg å være en kunstner med leire. Se her. Og så rusler vi ned trappene og de charmerende smugene, og så er vi snart tilbake igjen på Camping Valtos for å vaske litt klær. Så deilig, ja. Rent tøy, ja. I dag, vet du, skal vi opp på den toppen der oppe og titte på slottet i Parga. Og etter en svett motbakke i gloheit varme, så tar vi en liten mellomlanding. Og her, vet du, får du bra oversikt over den populære Valtos-stranden. Opp i festningen, en tur. Så er det opp i høyden, vet du, og nok en gang møter jeg høydeskrekken. Dette gamle slottet ble opprinnelig bygget i det 11. århundret av beboerne i Parga, for å beskytte byen deres fra pirater og osmanerne, faktisk. Og etter det sier historien at det har vært mange dramatiske hendelser her, og ikke minst maktskifte.
Og se på det her. Høyt nok, det helt sikkert. Wow. Og med skjelvende ben så går vi det siste stykket helt opp på toppen. Og her er beviset for at vi har vært her. Og på en avsats litt lenger ned så finner vi en trivelig kafé. Og da slår vi oss ned her selvfølgelig. Og en gale Mathias som på brett antagelig skal over til Italia. Hvem vet. Og er det en ting du garantert aldri blir lei av, så er det å se utsikten over Parga. Snart er den tredje herlige dagen her i Parga over, og vi rusler tilbake igjen til heimen. Her bor vi i nummer 10. I morgen reiser vi videre, og det vi skal se er helt ufattelig. Så følg med!